Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til Fuck It Up med kanal! Og det er grunnen til at jeg ikke har venner! Neida, jeg har massevis av venner jeg! Jeg har mistet tellinga og greier da! Jeg bader i det! Yo, folkens! Halla! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal! Og i dag så skal vi gjøre noe som det har vært sykt etterspurt. Jeg skjønner ikke hvordan jeg har greid å leve med meg selv og bare ha oversett alle de kommentarene der hvor det står ja til mer lifehack. Ja, liksom, videoen har fått over 135.000 avspillinger og over 3.000 likes og over 600 kommentarer. Og det har jeg oversett nå i snart et år, eller i hvert fall over et halvt år. Og hvis ikke du er en av de 135.000 og lurer på Herman, hva slags video er det her for noe? Da kan jeg spille et klipp som jeg tror alle husker i den filmen. Jeg tror det er det eneste folk husker i den filmen. Bare se her. Jeg kan hjelpe deg! Noen folk digget det, mens andre folk hatet det og syntes det var dritt irriterende at jeg spilte det så mange ganger. Men selvfølgelig, jeg er en mann av mitt ord. Er det et ordtak? I hvert fall, jeg holder det jeg lover. Jeg fikk mange kommentarer til ja til mer lifehack, så her kommer en ny lifehack-video. Og først, når jeg skulle lage en ny lifehack-video, så tenkte jeg egentlig å kødde litt sånn som det. Her sliter du med å sovne! Så slå deg selv til søvne! Er du drittlei av skole? Brenn opp bøkene dine! Orker du ikke mer å leve? Men jeg tror vi bare holder oss til det normale i dag. Her kommer noen lifehack som kan redde livet ditt. Kjør! Ok, sliter du med at telefonen din blir ringende hver eneste dag? Og du skulle ønske at du slipper å ta opp telefonen hver eneste gang det ringer, og at du bare kunne visst hvem som hadde ringt, og så hadde du tenkt, ja, det her er viktig, eller det her er ikke viktig. Ja, når jeg tenker over det her, kanskje det er litt chill. Ok, fordi jeg kan hjelpe deg! Alt du trenger å gjøre er egentlig bare å lage en egen vibrering, eller ta en egen ringetone på personen du vil skal ringe deg. Og da, hver gang den personen ringer, så kan du kjenne det på lomma hvem som ringer. Ha! Alt du trenger å gjøre er å gå inn på telefonappen, finn den kontakten eller personen du vil ha en spesialvibrering eller ringetone på. Trykk på rediger, trykk så på ringetone, og så kan du velge en egen ringetone til personen, og så blar du litt opp til vibrering, og her kan du da velge mellom hjerteslag, hurtig, rask, SOS, eller så kan du opprette en ny vibrering. Og alt du gjør da er bare at hvis du vil holde ekstra lenge sånn bu, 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 bu. Arkiver og si hulken. Klikk ut derfra, ferdig, og så ferdig. Da har du lagret dette, og dette kan du gjøre på så mange kontakter du har lyst til. Sliter du med å holde orden på skolebøkene dine? Ja, egentlig. Eller har du bare lyst til å vite hvilke fag du har på skolen i morgen? Ja. Ok, fordi I can help you! Alt du trenger å gjøre er å laste ned en app på App Store som heter Timetable. Inne på Timetable så trykker du bare på plussen, og så skriver du inn fagene dine og sier når du starter, og så tar du bare og kopierer timeplanen din over hit, og bare fikser fargene. Det kan ha dritfete farger på de forskjellige fagene, og så går det an hver gang du drar ned fra toppen, gå helt ned, trykk rediger, og trykk pluss på timetable og flytt den høyt opp, så har du tilgang til timeplanen din for i dag, og du kan trykke på tomorrow for å se hva du har i morgen. Er du en som bruker mye Snapchat og mye 4G på Snapchat? Ja! Ok, fordi ich kann Ihnen helfen! Alt du trenger å gjøre er å gå inn på Snapchat,
Når du er inne på Snapchat, så drar du ned, trykker på innstillinger, og så blar du ned til tilleggstjenester og trykker på administrere. Og her står det datasparemodus. Dette går også an å gjøre på Instagram. Bare trykk på Instagram. Trykk på profilen din, innstillinger, og så blar du ned til mobildatabruk og slå på bruk mindre data. Sliter du med å finne på noe når du er med vennene dine? Jeg har ikke venner. Ok, men hvis du hadde hatt venner, tror du da at du hadde slitet med å finne på noe å gjøre? Ja, egentlig, hva faen skal man gjøre med vennene sine? Supert, fordi Puedo ayudarle! Alt du trenger å gjøre er å laste ned Decide Now. Gå inn på Decide Now, og så står det her da Spin the Wheel, og da trykker du på. Da tar du og trykker nederst i høyre hjørne, og så kan du da velge for eksempel hva vi skal gjøre. Og så trykker du da nederst i venstre hjørne. Og da når venneflokken er ferdig med å finne ut ja, det er kanskje morsomt å gjøre, så tar dere bare og spinner. Og så er det helt tilfeldig hva som skjer. Er du et surrehue? Sliter du med å huske ting, for eksempel å rydde rommet eller å ta med seg en tannbørste på en tur? Ok, greit, fordi Watashima tsiku karaman tsukurakite fata fan. Alt du trenger å gjøre er å gå inn på notater på telefonen din. Ta og skrive alt du må huske på. Når du er ferdig, screenshot, gå inn på bilder og bruk som bakgrunn på låst skjerm. Sliter du noen ganger med å øve din prøve? Du greier ikke å huske det. Fy faen. Ok, fordi husk ei for det! En ting som jeg har funnet ut hjelper for meg når jeg skal prøve å huske noe til en prøve, er det å skrive ned det du leser på et ark, selv om det står der i boka. Det er unødvendig å skrive det en gang til, men jeg tror noen forskere sikkert har forsket på noen forsketing om at det er smart å skrive ned. I hvert fall, det hjelper for meg, og så hjelper det for meg å, holdt på å si, lese opp det jeg skriver. Du ser litt gæren ut når du sitter og snakker for deg selv og skriver på rommet ditt. Jesus var 0 år da han ble født. Ellers så pleier jeg noen ganger å skrive et manus, og så tar jeg og spiller inn på telefonen, og så bare tar jeg på et headset, og så bare hører jeg på at jeg sier det 10.000 ganger, og forhåpentligvis så greier jeg å huske det. Sliter du noen ganger med å ta en avgjørelse? Skulle du ønske at du hadde litt ekstra tid på å bare tenke gjennom det en gang til i huet? Ok, fordi alle sier det for fuck. Når noen sier noe til deg, eller spør deg om noe, si hæ? Og så svarer du 3 sekunder etterpå, fordi du hørte det. Det her var litt kødd, fordi jeg har en uvane av at hver gang noen sier noe til meg, så pleier jeg ofte å si hæ? Og så svarer jeg sånn 3 sekunder etterpå, men de prøver å si det en gang til, men jeg avbryter dem, så sier de sånn, ja, hvorfor sa du hæ? Bare, hæ? Jo, det var fordi hjernen min tror sikkert, det fikk du ikke med deg, Herman. Send ut en hæ-beskjed. Hæ? Oi, feilmelding, folkens. Vi fikk det med oss. Svar på spørsmålet, kjapt som faen. Jeg vet ikke om det bare er jeg som er sånn, men sånn er jeg, og sånn er det. Ok, folkens, så det var da 7 lifehacks som kan gjøre livet enklere. Jeg føler i hvert fall at de hjelper meg. Hvis du har lyst til å sjekke ut iPhone lifehacks som kan gjøre telefonen din lettere og mer handy-mandy brandmannsan, trykk opp i høyre hjørne. Hvis du liker sånne lifehacks-videoer og vil at jeg skal ha mer av det, legg inn en like, legg inn en kommentar om en lifehack du har hørt om med hashtag lifehack. Gjerne abonner på denne kanalen og ekstra kanalen min, Herman Dahl Ekstra. Trykk opp i høyre hjørne, den finner du der. Hvis du ikke nøyer deg med at det kommer nye videoer tirsdag og fredag klokken 15.00, så kommer det ekstra videoer på Herman Dahl Ekstra. Dere vet jeg tigger dere. Ha en nydelig dag videre. Nydelig mandag hvis du ser det på mandag. Nydelig helg hvis du ser det i helgen. Nydelig julaften og god jul. Ha det. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.